En bank der du er. En bank som har bygget lokalsamfunn i snart 180 år. En bank du kan stikke innom. Med åpen dør, med gode lokale løsninger og kunnskapsrike ansatte som setter kundene først. En bank for folk flest og lokale bedrifter. Som brenner for ungdomsidretten og støtter korpsklarinetten, støtter lokale lag og foreninger og engasjerer seg verden rundt og de som lever der. En bank som vet hvor du bor, som vet hvem du er, som var banken til moren din og til faren hennes. Som hører hjemme i Østfold, i Ørje og Mysen, i Sarpsborg, Aremark og Moss, Rømskog og Rakkestad. Med et hjerte som banker for mer enn penger, på nett og mobil. Men først og fremst, midt i lokalsamfunnet, akkurat der kundene befinner seg. Marker og Eidsberg Sparebank, det er oss. En bank der du er. Vi ses.